I hele mars har det vært visning i Fuglekassa. Blåmeisen var førstemann inn, og jeg var nesten sikker på at det var de som kom til å flytte inn. De var ofte i kassen og sjekka. Kjøttmeisen var også mye innom, men det virka som den ikke helt klarte å bestemme seg. Så, plutselig, i slutten av mars, dukka pilfinken opp. Og i løpet av kort tid så var han innom mye. Og plutselig bestemte han seg. Her skal jeg bo. Det gikk ikke lang tid fra han startet å bygge reir, til bunnen av kassen var dekt av reirmateriale. Pilfinken ligner litt på gråspurven, men han er litt mindre. Han og hun, de er helt like. Pilfinken har svart strupe, og du kjenner han godt igjen på den svarte flekken på hvert kinn. Pilfinken legger fra 4 til 7 brunhvite egg med brunsvarte flekker, og både han og hun skifter på å ruge. Etter 15-20 dager så flyr ungene ut av reiret, og ofte så har de 2 kull per år. Så nå skal det bli spennende å følge med på livet i fuglekassen gjennom våren og sommeren. Og du er hjertelig velkommen til å følge med du også.